Å miste en bror i en arbeidsulykke så brutalt som det er med sprengstoff, det er bare helt forferdelig. Det er jo noe man ikke ønsker at noen andre noensinne skal få oppleve. Hunden som jeg har med meg i dag, det er Hebbe. Han er en 2 år gammel Malanoa. Det er en allsidig arbeidskamerat. Søkshund i AF så er jo det et rent HMS-tiltak. Vi søker etter udetonerte eksplosiver, altså stort sett av dynamitt, som et risikoreduserende tiltak, rett og slett. Nå synes jeg det er kjempeviktig at vi kan fokusere på det å finne gammel dynamitt. At en hund klarer å finne sprengstoff i den størrelsen, det hadde jeg ikke trodd. Det er klart med tungt maskineri som skal inn og jobbe på en type overflate hvor det har vært sprengt tidligere. Hvis det ligger igjen noe der, så kan det i verste fall ha fatale konsekvenser. Og det er jo på en måte derfor vi er her, og derfor vi ønsker å bli brukt så mye som mulig. Det har vært viktig for meg å være åpen om dødsulykken til min bror. Så hvis vi kan peke på de tingene som gikk galt i hans dødsulykke, og det kan redde liv til en senere anledning, så er jo det vinn-vinn. Så man må bruke det tragiske til noe sunt og godt og fornuftig for å bistå og hjelpe andre, sånn at ingen andre skal få oppleve det jeg opplevde.